Heisan alle brødre og søstre, og velkommen til en helt ny video på hennes kanal. Hvem er egentlig du da? Jeg heter Malik, og jeg spiller Joffe i klassen. Oi, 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 vet du, så det betyr at du er skuespiller, eller? Det gjør det. Oi, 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 er det gøy å være skuespiller? Det er veldig gøy å være skuespiller. Men jeg bare sier deg, gratulerer med Madeleine. Jo, takk! Det krevde ganske mye, altså. Du var litt kravstor der, synes jeg, men ordna seg til slutt, si. Ja, du gjorde det. Men hvor mange likes har vi fått for å lage en ny video med deg? For å lage en ny video med meg, så trenger vi 4000 likes. Og du må klare 53000 abonnenter. Så da må alle dere dele kanalen til bestemødre og grandtanter og alle dere kjenner. Ok, ok, det der... Ok, hvis vi klarer det der, da... Nei, det var litt stor... Ja, vet du hva? Greit, det er greit. Men da... Og du blir med, da må du synge. Hvis vi klarer det. Da må jeg synge? Ja, jeg har hørt deg synge, du var veldig flink. kan Malik, eller kan Joffe fra klassen spille Fortnite? Hvem vet? Skal vi bare kjøre på, eller? Vi kjører på! Jeg har litt høye forventninger, fordi du er liksom i level 30, og det er ganske mye. Level 30, ja? Ja. Det er mye, det. Ok, vi kjører på, let's go. Ok, første game. Nå er jeg spent om du klarer å spille Fortnite, altså. Jeg er bedre enn de fleste, altså. Ja, du er det. Ja, jeg vet ikke om jeg er bedre enn Tao. Nei, hva? Han gikk ut forbi meg! Hva er det som skiter på meg? Han gikk seriøst rett forbi meg. Redd meg! Ok, hva skjedde der da? Bare redd meg, mamma! Jeg er hjemme etter å gjøre noe, ok? Ok! Første runde, det gikk dritbra! Dritbra, Joffe! Vær stille! Flink ut, Joffe. Vet du hva? Da tester vi Malik i Fortnite, så... La oss kjøre på. Ja, det der var Joffe, det var ikke meg. Ja. Vi skal droppe Pleasant. Så lenge jeg ikke dør av Hankman, så går det fint. Ja. Det er litt flaut. Du lander en duo her. Burde vi lande samme, tror du? Ja, det er en duo her, så kanskje, ja. Oi, de lander samme hus. Nei, da går vi ikke det huset, altså. Jeg går neste. Ah, shit, dyktig. Søren, ja. Nei! Ja. Jeg er død. Det går fint. Ah! Ja, pump og blå. SMG. Han kommer til å komme på meg med to en gang. To pumps, ja, to pumps. Ja, jeg har sjokk i det. Kommer. Åh, jeg har noe her. Nymes, ass! Lol, ok, men da er det flere teams her, da. Åh, jeg fikk byggeskyld. Jeg popper den. Ok. Ikke bli dunka! Jeg kommer. Tok han. Deilig. Sheesh! Ok. Var det alle, eller? Ja, det er en kar der. Ja, nå er det stær, da. Ja, nå skal jeg tro mye på karsikker, da. Oi. Let's go! Det der var for stress, ass. Jeg liker ikke helt de henchman-karen, ass. Nei. What? Jeg får ikke til å plukke opp den her. Den våpenet. Det er en ny SMG. Oi da. Nei. Jeg har brennet ut noen, det. Takk ikke om jeg hittet de der. Nei, men nå er jo jeg... Det er en kar her! Her, en ekte kar? Ja, nei, han... Å nei. Jeg tok han. Er det folk på deg? Nei, det var bare en henchman, jeg tok han.
Jeg blir stresset når det kommer sånn folk på meg. Ah, det er det. Nei! Kan ikke du sette deg inn i det? Nei, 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 jeg kan faktisk ikke bli... Så lenge jeg ikke dør av England, så går det fint. Ja, det er litt flaut. Nei, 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 jeg kan faktisk ikke... Nei, det er litt chill, da. Ja, men hva søren. Det der var bullshit, ass. Hvordan går det an, egentlig? Nei, nei. Wow! Var det bare én? Det var bare én. Men jeg var støkk. Ja, jeg skjønte det. Da. Mellom den der... grønne greia og bylsa mine. Det er synd det. Det er synd det, Joffe. Jeg trenger jo gane, ikke sant? Det her er jo konge, det her er det beste jeg vet. Det er ekte content, for å si det sånn. Oi, det er folk. Nei, det var en ekte kar. Han er ganske dritt da, han bygger ikke. Ja, han var. Han var ganske forferdelig. Ja, han var det. Wow. Ja, jeg tror det, ass. Hos. Oi, han er her. Ja. Hyggelig. Noen. Shake down. Ja. Å, han døde. Mm. Jeg har Big Potter her også. Nice. Er det campfire i hvert fall, hvis du kommer hit? Yes. Oi. Yeah. Ok, men hva er det beste med å være skuespiller da? Det er jo... spesielt, vi spiller inn i sommerferien da. Ja. Eller i ferie generelt. Så det er ganske digg alt jeg har noe å gjøre, og det er masse... hyggelige og fete folk der. Og ja. Ja. Ja, hva er det beste med å være YouTuber da? Det er jo det. Å kunne være med på så sykt mye gøy. Det er det. Ja, på sånn gullskift og sånt. Ja. Det her skal vinne årets beste serie, eller? Ja. Skal vi gå for det, eller? Ja, det er målet. Det hadde vært faktisk helt sykt da. Men da trenger vi deres hjelp. Så da må alle like og abonnere og få den her opp til 10k likes, ikke sant? Ikke tenk på det, bare del med bestemor, del med grandtante, alle gutta. Ah. Jeg tror faktisk bestemor ser på kanalen min, faktisk. Gjør det? Jeg tror det, faktisk. Skal vi ta helikopter eller å finne folk, eller er det liksom det vi ikke skal? Jeg føler egentlig at det er det vi ikke skal, ass. Det synes jeg. Nå har vi lutet alle husene, eller? Skal vi kjøre til de, eller? De er sikkert dårlige. Skal vi det? Snart kanskje vi lander. Ok, de er der. Og de fighter noen, synes jeg. Kan du TikTok, eller? Jeg kan litt TikTok. Oi, ja. Oi, du kan det? Ja. Kan du Fortnite emotes, kan du det? Fortnite emotes kan jeg. Det der er den letteste hele spillet, jo. Det der er null stress. Ok, nei, spenn. Få se. Pass meg en til. Ok, da prøver vi en til den. Let's go! Vi lander oppå her, så er vi liksom litt sånn unna. Her kan vi lande. Oi, hva er det her? Det står sånn search. Det er vaket! Ok, jeg tok av henne. Digg! Det er team! Jeg har troa på at den er low, ass. Nei, ringen! Ok, vi klarer det. Sikkert, jeg har lånt den. Jeg tok det! Ti kills!
da, det her okay, går... Ok, jeg launcher. Det går bra, det her. Nei! Ok, ok, jeg launcher. Kom igjen, kom igjen. Jeg launcher tilbake igjen til deg. Gi deg en art. Åh, hvordan er jeg så dårlig på å treffe? Ja! Deilig. Takk. Jeg blir carry on. Åh, det er to igjen, det er to igjen. What? Hadde du medkit? Ja, okay. Stopp her, recording. Nei, har du? Ja! Ja, ja, det er bra. Nei. Det som ikke var det. Ja, de er. Begge to. Jo. Og de ekte spillene, de kan bygge. Nei, eller ja, alle. Vi har mest av ekte spillere, da. Ja. Han er ferdig! Oh. Endelig, ass! Søren, vi har ikke lenge på det her. Herlig, hvor mye er klokka nå? Tilsammen har jeg spillet 8 timer eller noe uten å vinne. Jeg er på 10, da. Vi ser det, ass. Du klarte ganske mange kills og sånn, da. Ja. Hvor mange fikk du? Jeg fikk 7, ass! 7, og jeg fikk 9, da fikk jeg 16, det er... 16 kills! Ja, det betyr jo at... Juff eller Malik, da, kan spille Fortnite. Kan spille Fortnite, og får ikke samme rykte som Mikael. Let's go! Nice, ok. Da var runden ferdig, da. Men, ja, jeg vet ikke helt om du klarer å filme en video, det vet jeg ikke helt, men du klarer å spille Fortnite, da. Så det... Det gjør jeg, på en måte. Men uansett, så må alle dere huske å like og abonnere, så vi hitter 4000 likes og 53000 abonnenter. Da skal jeg være med i en helt ny video, og da kan vi kanskje ta en NVN også. Og dere, det som er veldig viktig er at hvis du har tips til hvem vi skal utfordre i neste video til å spille Fortnite, så må du gå inn på fellesskapet mitt og skrive det der. Ja, det er viktig. Shorty don't play that game. Shorty don't play that game. I won't keep you safe.